Har dere kjæreste? Hva er det beste med å være skuespiller? Hvor mange ganger har du egentlig nussa Luna da? Hallo? Hei. Skjer. Hva er det gøyeste med å spille i Lik meg? Være med de her. Ja. Har dere blitt gode venner dere til? Ja. En gang så spiste vi... Vi hadde 3 dag på rad innspilling, og så dro vi på McDonald's de 3 dagene etter innspilling. Blir dere noen gang irritert på hverandre? Ja. På skryting. Ja, de mener at jeg skryter, det mener ikke jeg, og da blir det sånn, da begynner vi å diskutere, og så begynner jeg å si at han skryter håret sitt, og så blir det plutselig han inne, og så bare blir det sånn skikkelig sånn... Altså, hva har jeg å skryte? Kan jeg bare spørre, hva har jeg å skryte av med håret mitt? Har ikke han mer å skryte av med håret hans enn det jeg har? Ja, men greia er at dere skryter av meg, og da sier dere at jeg skryter, så blir det sånn skikkelig sånn... Og så bare blir sånn, og så bare blir det skikkelig diskusjon. Ja, det blir så, bare sånn. Det blir sånn. Ok, hvordan rolle ville dere spilt hvis dere kunne velge en annen rolle enn dere har? Jeg synes det er gøy å være Erik, egentlig. Så jeg hadde valgt meg til Erik. Du må si en. Ja, da vil jeg valgte deg, for du må alltid gjøre sånn... Det er så klær. Ok, ain't nobody f***ing with my click. Hva tenker du nå, Abdullah? Bare 2 sek. Hvis jeg skulle valgt en av de to, hadde jeg valgt han her også, jeg. Ja, fordi han, man kan se han. Men han trenger ikke å si så mye, og sånn, ja. Og du da? Jeg ville valgt Erik, fordi at det er liksom, han har mer å gjøre, og så er han liksom litt den kjekke i serien, og liksom den kule, liksom. Hvordan karakter ligner dere mest på, selv? Erik. Fordi liksom, jeg pleier ikke å være så flau som jeg er i serien. Jeg er liksom blanding av Noah og meg, på en måte. Jeg er ikke så overlegen, og så er jeg ikke så veldig flau eller sånn. Er det sånn hvordan vi er på virkeligheten? Ja. Jeg tror det er liksom meg. Ja, det er, jeg er jo sammen. Siden i serien så prøver jeg å få ting til å skje og sånn. Og det prøver jeg jo. Det gjør jeg ganske ofte i virkeligheten. Hallo! What? Har dere kjæreste? Nei. Ingen av dere har kjæreste? Nei. Nei. Er noen av dere som har lyst på kjæreste da? Ja. Oh. Hvem? Hemmelig? Ja, det er hemmelig. Du har en spesiell person i kikkerten på en måte? Kanskje. Det er koselig å tenke på. Du da, Didrik? Ikke egentlig. Skjønner jeg. Ok, men hvordan var det å spille? Altså, sånn som for eksempel du da, Didrik, du måtte jo, eller du fikk, det spørs jo hvordan man ser det, Nusse Luna. Hvordan var det å spille inn den scenen? Det er vanskelig å svare på, for det er veldig mange som lagde skikkelig mye ut av det i kommentarfeltet og sånn. Men altså, det var ikke sånn, wow, shit, men greia var at vi måtte spille inn sykt mange ganger, og det var det som var liksom kleint da. Etter sånn kom, 2 ganger, så gjorde hun sånn her. Så hun bare sånn, siden her. Ja, det er dere som må nusse i neste sesong, vet du?